Neste, det er Spelmannslaget Fjellhjorn som skal danse. De er så mange at de vil komme ned på gulvet og danse ned på scenen. Og de som spiller der, det er Gunnhild Sindre, det er Antonia Karete Kongsvik og det er Svein Nesje. Vær så god til Spelmannslaget Fjellhjorn. Danser dere på scenen i kveld? Ja, det ser ut som det. Greit det. Fra fjellet så beveger vi oss litt utover fjorden, og da kommer vi til Nordbygda.